Felles for noen av de ivrigste høyreorienterte kritikerne av den pågående utviklingen i Europa. Kritikere av masseinnvandring, av multikulturalisme og især av muslimsk innvandring, er at de har et grunnleggende udemokratisk samfunnssyn. At de ønsker en sterk og samlende leder som kan redde Europa fra en skjebne som er verre enn døden, og at det er en fascistisk maktstruktur som trengs for å gjøre den jobben som er nødvendig for å redde Europa fra å bli islamisert. Disse talsmenn, kvinner, er kjennetegnet ved to viktige forhold. De er tilhengere av en totalitær, fascistisk inspirert ideologi, og de er sterkt opphengt i et konspirasjonsteoretisk tankesett, Arabia-teorien, som går ut på at snikislamisering er en del av en langsiktig plan klekket ut av de europeiske elitene, sosialdemokratene anført av kulturmarxistene. At dette høyreorienterte tankegodset, slik det eksempelvis fremgår av Fjordmanns mange artikler, blir avslørt og debattert offentlig, er helt nødvendig, og at flest mulig oppfordres til å ta avstand fra ideologien som ligger bak dette tankesettet. Det betyr ikke at det ikke er høyst betimelig å være kritisk til både innvandringspolitikk og til religionen islam, og at stor innvandring over kort tid representerer et bærekraftsproblem, både økonomisk, sosialt og kulturelt. Det er et stort problem ved den pågående debatten i Europa at det i ordskiftet ikke klart skilles mellom det innvandringskritiske og det innvandringsfientlige, mellom det religionskritiske og det islamofobiske. En slik sammenblanding er farlig, for den er egnet til å dele befolkningen i Europa i to, i å være for eller mot innvandring, for eller mot islam og for eller mot muslimer. Og fordi ordskiftet fort karakteriseres ved en tiltagende polarisering og et økt konfliktnivå.